Vi er veldig fornøyde med Oseberg. Faglig dyktige, og de kan dette systemet godt. Hei, mitt navn er Tor Kjetilsson Mo. Jeg jobber som daglig leder i Construction Equipment Group. CEG er nå et morselskap som eier varemerker og skal være et house of brand. Bakgrunnen for vår suksess er at vi gjennom nesten 60 år har produsert utstyr til anleggsmaskiner i Norge og distribuert faktisk rundt i hele verden. Målsetningen vår er å være en foretrukken leverandør innenfor utstyr og ha kvalitetsmerker og kvalitetsprodukter som våre kunder setter stor pris på. Det er ganske mange transaksjoner som skal på plass, bare for at det formelle ved vareflyten er ivaretatt. Og den biten har vi jo da fått god hjelp av Oseberg for å automatisere. Et produkt hos en kunde til rett pris, rett kvalitet og til rett tid. Det å kunne måle leveransen og kvaliteten i leveransen, det er også veldig viktig for oss. Der har vi en stor fordel blant våre konkurrenter. Og det å ha system bak som loggfører og viser oss den leveransekvaliteten, det er viktig. Og det er det vi bruker den Power BI-rapporteringen til. NAV, Dynamics NAV, det er liksom det opprinnelige navnet på systemet. Det er en løsning som er det de kaller on-prem, altså den er installert på en server som står i Sandefjord eller Tønsberg-området. Mens noen av de nye oppkjøpene vi har gjort, de er allerede inne på den nyeste versjonen, da heter den Microsoft BC Business Central. Og det er en sånn cloud-løsning der alt går for sky. For oss er det en veldig trygghet at de kontaktpunktene vi har og de personene som er vår kundekontakt også har den finansielle bakgrunnen, for da forstår de forstår systemet, og de forstår på en måte litt mer kundens behov. Oseberg har hjulpet oss med å effektivisere dokumentflyten og transaksjonsflyten mellom landegrensene. Vi var en av de første kundene til Oseberg når de startet opp, så vi var kunde hos Oseberg i 2002. Så vi har vært kunde der hos de i så å si 20 år.